Jag har undervisat konfirmanter i cirka 20 år, tror jag, kanske 25. Nå føler jeg at jeg har blitt for gammel, men jeg var yngre og friskere enn tidligere. Og så har vi hatt forskjellige bøker. Jeg har brukt bøkene som har gått til Katechetisk Senter. De to siste generasjonene av konfirmantbøker har jeg brukt mange år. Altså tre generasjoner av bøker, faktisk. Og den siste generationen av bøker for konfirmantene som er laget ved Katechetisk Senter, de er fortsatt i salg. St. Olav Bokhandel kan dere kjøpe disse, det er tre bøker, først er det en trosbekjennelse, en videre om det kristne liv, og så er det en tredje boken om konfirmasjonen og budene. Der er det altså tre bøker som man har over to år. Vi planlegger konfirmantundervisning over to år, for det skal det være i vårt beskrivning. Det har vært sånn i 30 år i alle fall. Noen få steder har vi bare ett års konfirmantundervisning. Vi bør strekke seg litt lenger og klare to år undervisning. Så det er de bøkene vi har hatt, og som har vært gode, og som siste generasjonen selges fortsatt. Så kom denne boka som heter UCAT. Det var akkurat 10 år siden. Det ble oversatt til norsk nok så fort, utgitt på St. Olav Forlag. Men den gangen var ikke Katechetisk Senter involvert i denne. Så kom det septum, UCAT Konfirmant, som er en liten bok som bygger på UCAT. Og som legger et opplegg for konfirmantundervisningen. Det finnes også UCAT ungdomsbønnebok som kom for noen år siden. For noen måneder siden bare kom det noen UCAT skriftemål som passer for konfirmanter, skriftemålsforberedelse. En bok som vi ikke har med oss her i dag er UCAT Bibelen. Har du det? Ja. UCAT Bibelen. Og nå har vi kommet et stykke på vei med en helt ny bok som ikke finnes på norsk, men som skal trykkes og være klar neste vår, sånn at om et år, altså i august om et år, da kan dere begynne med den neste boken også, som er UCAT for barn. Det skal vi lage et opplegg for 4., 5., 6. og 7. klasse, bygget på UCAT for barn. Det er om et år. Men dette året har vi da jobbet, Therese har jobbet med dette, fordi at denne UCAT Konfirmant er en fin bok, den er nok så liten, den legger bare opp til ett års undervisning egentlig, for det blir litt for lite. Og så har vi da nettopp betrykt for en måned siden, og nå er salg i bokhandelen. Lærerveiledning 1 til første år 8. klasse undervisning for konfirmanter. Lærerveiledning 2 andre år 9. klasse konfirmantundervisning. Som altså bygger på disse bøkene. Man må nok kjøpe UCAT Konfirmant i menigheten hvis man gjør dette, og denne lærerveiledningen for lærerne selvsagt. Om man også kjøper UCAT skriftemål, selve UCAT, UCAT Bibelen. Det er en veldig fin ressurs som vi har jobbet en del med å forklare, og nå skal Therese fortelle en hel del om dette opplegget. UCAT Konfirmant. Vi håper noen allerede dette året begynner å bruke dette materialet. Dette bidrar meg tilbake, som foreldre er det bare et åpningsstille. Og nå er det også disse lærerveiledningene vi skal snakke om, så har han sagt noe allerede, så da kan vi bare hoppe videre. Akkurat det med de bøkene, Pater Oddvar snakket om at det har vært flere bøker, og da kan man spørre seg selv, er det så viktig hvilken bok man velger? Det finnes mange. Det kan hende noen setter i gang med dette opphøyet her og tenker at det passer på det hele tatt, for sånn som du har tenkt at kese. Det er mange ting man skal ta hensyn til når man skal velge et opplegg og ressurser å bruke i katekesen.
Det som har vært viktig for meg, nå skal jeg fortelle litt om prosessen, for det viktig å vite om det, hvis man skjønner hvordan lærerveiledningen fungerer, eller veiledningen. Jeg har tatt en god titt på hva brukergruppen. Altså det kommer 12-13-åringer eller 14-åringer, og da må vi tenke på det vi ønsker å oppnå for dem. Og hva slags behov de har. Det vi tenker er behov er kanskje ikke det samme som de selv synes er behov. Og da er det viktig at vi har valgt ressurser som passer inn. Og det vi ønsker er naturligvis at de skal få en forståelse for det de lærer, og sakramentet de skal motta, få et nærere forhold til Gud og til kirken, og at de skal bli værende i kirken. Det er jo, må jo være målet, rett og slett. Og det får vi til hvis de trives, for at Sigurd snakket mye om det, så han ga liksom, det var liksom gratis for meg da, at han var før meg, for han er jo veldig positiv. Og den positiviteten er det de også må møtes for, at både barn og ungdom, hvis de skal trives. De må også føle seg sett og hørt. De må føle at det vi står og forteller om, og det vi skal gjøre, det gir dem noe. Og at det ikke er noe vi prøver å trakke på dem. At de ikke har et preg som minner så mye om skole, og det skal jeg komme tilbake til. I fjor i Tønsberg, der vi også er katekesekoordinator, så var vi så heldige å ha Mathias som preststudent i en måned, akkurat i oppstarten av katekesen. Og så hadde vi da det første foreldremøtet med konfirmantene og var sammen med foreldrene da. Så hadde han en liten vits, kan hende han har hørt den før. Og det var veldig morsomt, synes jeg passet bra. Det var en gang en prest som hadde et stort problem. Han hadde fulgt av flaggemus i kirken. Og han brukte nok mange uortodoxe metoder for å prøve å bli kvitt disse flaggemusene. På alle mulige måter. Gift og våpen, og det var ikke mulig, men de gikk ikke sin vei, de blei der. Så til slutt så ringte han biskopen sin og sa, biskop, du må komme, for du må hjelpe meg med dette her. Ja, biskopen lurer på, hvordan skal jeg hjelpe deg med? Jeg er ikke så god på sånne ting. Nei, men du må konfirmere dem. Så biskopen kom, og han konfirmerte dem, og så forsvant de, og ingen har sett dem siden. Og det, hvordan unngå lignende med konfirmantene, uten sammenligning for øvrig. Men altså, det er noe med det, og det er ikke bare vårt kirkesamfunn som har problemer med det. Selvfølgelig så kan vi alltid snakke om at vi har gitt dem noe, og noen kommer tilbake, noen kommer tilbake. Men tenk om vi kunne gitt dem noe, hjulpet dem, så de ville blitt. For det er jo veldig mange muligheter for ungdom i kirken. Det er ikke sånn at du bare er voksen eller barn for å være i kirken. Lite barn. Så vi må vite altså litt om denne brukergruppen, hvem de er, hvordan det er å være ungdom i dag. Det er en fordel hvis man får til det når man skal undervise dem. Mange unge er jo ikke så vant til kirken og troen, det svirrer rundt mange forskjellige ting. De blir dratt i alle retninger hvis de skal lære noe det, ikke sant? Fader vår eller hva det er, og så er de blir sånn, tenker på alle sine ting. Det er mange av de som har vanskelig liv også. Det er ikke bare det de har lyst til å gjøre, spilling og sånn, ikke sant? Mange av de har ganske mange utfordringer i livet sitt. Og så sier vi, nei, nå skal vi lære den hellige ånd, og så sitter vi der, ikke sant? Det er ikke så lett. Noen er veldig hellige. Noen barn og unge vokser opp i familier som er veldig sterkt knyttet til kirken. Noen blir involvert i NUK. Og så har de liksom egentlig en god grunnbur. Men det er jo ikke, det kommer an på menigheten, hvor engasjert selv menigheten er, om de... Ja, det er litt tilfellig noen ganger hvem som ender opp der. Saken er nemlig, nå skal jeg lese litt her. I konfirmantgruppa er det slik, det er mellom andre ungdommer, spesielt de som ikke kjenner hverandre som gruppe fra før. Alle, og nå snakker jeg selv de nye som har vokst opp i menigheten, alle blir nye når de kommer i denne konfirmantgruppa og møtes første gang. Fordi de plutselig har de fått en ny rolle som ungdom. Det skjer noe merkelig, men det er sant. De som kanskje tidligere har vært utadvendt og sosiale, kan blant annet oppleve det motsatte. Mange føler seg som i et fengsel når de skriver ungdom. Det er trender og de populære som definerer hvordan gruppedynamikken skal være. Og det kan påvirke en konfirmantgruppe voldsomt. Så når barn kommer i tenårene, kan de plutselig oppleve og føle seg ganske ensomme i flere situasjoner, i store grupper, altså ensomme. Det skjer også i katekesen, selv for de som har vært mest aktive tidligere menigheten. Og da kan vi bare forestille oss hvordan det er å være ny i en menighet, ikke sant? Hvis man ikke har vært engasjert, det kanskje kan være ille. Nå ser jeg på det veldig vanskelige, veldig problemet, altså, ikke sant?
men det er de man også tenker på. Og uten et godt sosialt miljø, skjer det dessverre lite læring. Det er viktig å huske. Det er når man trives og har det bra, det er lærende folk som regel. Læringskurven kan være høy, men hvis man ikke trives, så lærer man ofte mindre da. Så vi må med andre ord sette oss litt inn i sette inn litt ekstra ressurser for å skape et godt miljø. Så er det med skolen som jeg snakket om i sted. Det er den andre tingen. Mange barn trives godt på skolen, og mange gjør det ikke, det er varierende. Men i dagens samfunn, når det fulgt med den leksedebatten for eksempel, som er det nå, så er det sånn at både foreldre og barn og elever, altså ungdom, er veldig opptatt av at man skal ikke ha lekser, ikke sant? Skolen skal ikke overta fritiden. Så hvis, og nå sier jeg hvis, for det er ikke alltid sånn, men hvis katekesen begynner for mye om skole, så har jeg hatt opplevd både barn og foreldre som har vært irritert på det, fordi de vet at noen barn sliter jo på skolen, og da vil de i hvert fall ikke ha mer skole. Men så føler de at det er liksom lite motiverende hvis katekesen bare blir et klasserom, ikke sant? Og da kan man prøve å unngå, det er ikke jeg så god på, det vil du se her, ord som lekse, årsplan, pensumundervisning, lærerlige, klasserom, altså skoleord. Men dette gjelder mest for de eldre barna og ungdommene. Det kan være faktisk en styrke å bruke det for de mindre barna, fordi de er en forutsigbar, de er vant til og liker ofte barn på småskolen, trives ofte bedre på skolen. Og da skjønner vi med settingen de er i katekesen, så det er en litt annen ting. Nå er det ungdommene og konfirmantene som vi snakker om. Så hvis vi skal velge bøker og sånn, så er det viktig å tenke, skal jeg ha en bok? Hvis man skal ha en bok, det er vanlig. Kan vi få en som kanskje ikke minner så mye om skole og ikke krever så mye av den? Og da er denne UCAT faktisk ganske bra. Som Patrodde sa, og som dere vet, og dere har sett den, ikke sant? Den er jo ganske tynn, den her. Faktisk er det en ganske symbolisk bok, altså. For den kommer til det, men hvorfor? Det ligner jo ikke på skolebøker så veldig, den er ganske tidløs, den trengs å fornyes. Jeg har snakket en del om det, jeg har fått rådvar. Jeg tror jeg har henvendt oss til ukas.org også for å be om den kan bli fornyet. Men ikke for mye da, for da passer den ikke inn til den nye lærerrettledningsstoffet vårt. Men den er likevel mer tidløs enn andre bøker. Men så er det, ja, her er en del av ressursene. Det finnes jo til og med apper, men de er på engelsk forløpig. Det er ganske dyrt å ordne med apper, men kanskje vi får det til etter hvert. Det er masse ressurser, og det er midt på oppå der, så ser dere den UK for Kids som Patrodde har snakket om, som nå vi skal jobbe med etter hvert. Men Bibelen, den vil jeg ikke brukt. Jeg kommer tilbake til den UK, Bibelen dessverre passer ikke inn her. Det er litt synd. Kommer kjapt tilbake til. Problem med denne her, det har folk allerede snakket om en stund, det er det at den er jo mangelfull. Den dekker jo ikke det man skal, og nå kommer et skoleord. Den dekker ikke pensum, egentlig. Og det har vært et problem og gjort at noen har valgt å ikke bruke den. Og det tror jeg vi har løst nå med disse lærerveiledningene da, rett og slett. Her har vi den nyeste utgaven av katekismen og den, jeg må si, følgetongen, det er ikke den, tilleggs, den lille komprimerte katekismen. Det er jo fire hoveddeler i den. Og det er det også i denne, som er altså ungdomskatekismen, den første utgaven som kom. Og den bygger jo på den. Så man får, ved å bruke den, men med lærerveiledningen vår da, så får du alle fire, du får trosbekjennelsen, og sakramentene, altså kristne mysterium, de ti bud, de ved Kristus, og så bønn. Så får man det grove trekk da, litt i dybden, og litt til. Det er de overordnede målene som nå du vil få, hvis du bruker dette opplegget. Innledning av tema, hvis du da har to år, men man kan da organisere noe annet. Du må gjøre det som dere får til. Det skal jo helst hver to år, har du bestemt til bispedømme for en tid tilbake siden. Så har vi lagt opp til at trosbekjennelsen og sakramentene er det som er hovedtemaen i det første året, åttende. Og da tar man de seks første kapitlene av UCAT, konfirmant. Og så er det de ti bud og bønn som er tema i 9. klasse, det andre året, de seks siste kapitlene. Ja. Og det er de bøkene, og nå ser dere her er en vanlig bibel. Jeg trodde jo at vi kunne bruke denne. Det var så gira på det. Åh, det her passer så bra sammen, og så har vi de. Det er bare at denne er laget som en bibelstudium, det har kanskje noen sett. Det er egentlig veldig flott. Men når jeg begynte å se på alle referansene som står i margen her til Bibelen, så er det jo minst halvparten. Så jeg skrelte bort her. Her er alt av alle bøker og brev er representert her, hvis jeg ikke tar feil. Men det er ofte at det bare deler av det. Så
Så når det står liksom det og det bibelverset, så ja, det fant jeg ikke her. Det er litt sørgelig med å si når de har laget en stoff for bibel. Men derfor kan man ha vanlige bibler, og jeg oppfordrer også til å bruke nettbibler mye. Dere har sånne live-lenker, aktive lenker i veilederen, så man kan klikke seg direkte fra nettsiden vår til for eksempel nettbibelen. Men som man holder på da, i et opplegg, og har nettforbindelsen opp. Det er riktig. Ja, men så veilederen fokuserer også veldig på dette med det sosiale, lek og aktiviteter, som man skaper et miljø. Masse forslag til det. Jeg vil gjerne at katekesen for konfirmantene skal liksom gi et inntrykk av at det er masse som skjer. Det er ikke det at man må være morsom og henge i taket og være klovn og sånt, det er ikke det, men få katekesen til å skjønne at kristendommen, det er liksom ikke bare en bok og messen, og det er så mye. Og det er egentlig masse ressurser man kan bruke som man får opp interessen til. Man har jo temabaserte leker. Man kan bruke en serie som sykkelmål, kanskje litt sånn høytdragen på komponenter. Man kan bygge broer, altså forskjellige aktiviteter. Det finnes masse forskjellige gode kristenpop og videoer som egentlig veldig mange komponenter ikke har peil på, for det ikke det de hører på til å med. Og jeg skal begynne å legge ut tanken at vi skal lage en sånn lenke, en sånn database, si, med lenker til forskjellige sånne YouTube-videoer med kristenpopsanger som man kan bruke i oppstarten sammen med tema. Det er allerede lagt inn noen i noen temaer allerede. Dette er for sånn gruppa som heter King & Country, heter det den. Og det er en sånn som heter Shoulders, som er veldig lagt av utkakken. Fast fint. Og så er det jo, har jo for eksempel Bibelselskapet, jeg har jo fått, vet om det er de jo, det er jo de som har fått oversatt det som heter The Bible Project. Det har vært bort til det. Når du går på nettbibelen, så er det sånne sånne videoer. Du kan gå inn på tegnefilmaktige videoer. Og det er egentlig et amerikansk prosjekt, hvor du får liksom, du får fortalt, Bibelen fortalt i strektegninger, og det kan funke veldig bra. Så har du serien The Chosen, har vi noen vært på det, en gratis app, et sånn multidenominational flerkirkelig prosjekt, som fremdeles pågår, de lager flere og flere serier og filmer altså, om Jesu liv. Så det er veldig, veldig ny, mange av de kirkesamfunnene som bruker det. Så det er så mye man kan gjøre i katekesen og med konfirmantene. Ja. Jeg tror jeg skal hoppe litt videre til denne her. For nå kommer vi inn på hvordan det er lagt opp. Så det er 16 kapitler, vi kaller det samlinger. Den har jo bare 12 kapitler, men det er noen ganger i disse samlingsforslagene våre at vi sier nå legger vi Lukas litt bort, for nå faktisk dekker ikke denne, det temaet vi skal ta. Sånn som det kommer til sakramentene, så det er litt lite gitt, så da har vi andre ressurser. Men det er altså 16 kapitler, eller samlinger heter vi, 8 samlinger til hvert år. Hver samling, hvert kapittel, er delt inn i 5 økter, det er fast. De 2 første øktene, økt 1 og 2, er for det meste teoretiske. Og det kan vi holde på nå, Julian og jeg håper å lage minifilmer med noen ungdom i Tønsberg, som sånn oppstartsfilmer, som kan være fine å bruke hvis man vil sette i gang samtaler rundt et tema. Da oppdaget jeg at mine konfirmanter visste veldig lite om den hellige ånden plutselig. Så det vil jeg ha fått, så det går an. Det finnes mange typer ressurser da, man kan hente inn. Økt 3 er som regel alltid en aktivitet, sånn som den der broa, eller sånn, bygge en bro, mye forskjellig. Gruppeaktiviteter. Det er ofte litt teori for å forklare det. Økt 4, da er det sånn sosial lek, ofte temabaserte leker. Da kan jeg ha tatt en lek, sånn som den klappeleken, og bare kalt den et eller annet for å få den til å passe inn. Eller det kan være sånne ting som brettspill, hvor det du må kunne for å vinne spillet handler om de temaene vi har lært, ikke sant? Masse forskjellig. Så er det noe som heter helgengruppen, nå skal vi se om det er på nett, da. Jo, det er økt 5, alltid film. Der ligger alt fra sykkelmål til spillefilmer og dokumentarer og disse YouTube-lenke til de UCAT-småfilmene til UCAT-katekisme som Pater Havre og Pater Oddvar har laget sammen med Julian. Men så er det helgengrupper. Jeg kan ikke få forklart alt i detaljer, men det står... Oi, vet du hva, nå vet jeg ikke jeg kommer inn, jeg. Kanskje jeg skal hoppe over det, jeg kan bare forklare det litt kjapt. Vi skal jo snakke mye om helgener i... Hva er det? Hvorfor ikke hjemme? Man skal snakke mye om helgener i katekesen.
Eller man ønsker jo at konfirmanter skal ta et helgenmann, eller vi oppfordrer dem til det. Men så blir det ofte ikke alltid tid til å snakke så mye om helgener. Så da har jeg prøvd å kombinere et sosialt opplegg med det å være helgener. Jeg er veldig fint med gruppearbeid. Tenk at du velger grupper, og så bytter du grupper 3-4 ganger i løpet av året. Hver gang det er en ny konstellasjon, gruppekonstellasjon, så gir du et helgenmann. Og så gir du en sånn 15 minutter til å finne ut noe om den helgen. Da må du ha noen enkle ressurser. Det kommer flere her etter hvert. Og så skal de lære seg kjapt litt om den helgen, og så kan de presentere det for de andre. Og det ligger en bitteliten oppgave med helt enkle spørsmål som de da kan, gruppa kan finne ut. Ja, hvor helgen er Sankt Sunniva, og hun var der og der. Og så får de litt eierskap til det de skal lære også. Så det er liksom helgen med sånn kort fortalt. Og så bytter de da også smågrupper underveis, så blir de kjent med andre også. Skal vi se. Når du åpner opp, en veileder, så er det to typer sånn innholdsfortegnelser. Det ene her, da vi åpner klasse her, det ene er den som forteller sånn en liten sånn sammendrag av hva hver samling handler om. Her for eksempel i åttende, så er nesten alle disse kapitlene, de første fire fram til jul, samlingene, handler om trosbekjennelsen. Og etter jul så kommer sakramentene, men så er det jo flott å bruke kapittel 6 i Jukat konfirmant, som handler om Jesu oppstandelse. Hva er jo rundt påsketider, så da har vi fokusert det siste kapittel i 8. klasse på Jesu oppstandelse og påsken og sånt. Her er samme oversikt i 9. klasse-boka. Begynner med å snakke om den hellige ånd, for det er greit. Det er et eget kapittel, det er neste kapittel da, ikke sant? Nå begynner med i 9. her da, kapittel om den hellige ånd. Passe fint i 9. Og så kommer bønn, som er et eget tema i samling 10. Det er bare en samling som er dedikert til det, men bønn kommer igjen som et tema stadig. Så de neste er de 10 bud, 2 samlinger før jul og 1 etter. Og så har vi liksom noen av de veldig tyngre temaene som man bør ta av. Et helt eget kapittel til messen, eukaristien. Så passer det fint av skriftemålet når man nærmer ut mars fastetider. Og da er det oppfordret til å bruke denne, men man må ikke. Det samme er det for så vidt til samling 10, å bruke denne Jukat ungdomsbønnboken. Det refereres til den opplegg her, men man må ikke. Og så helt til slutt så er det jo det siste kapittelet da. Gjør man de siste forberedelsene, men da er det også tema konfirmasjon og hva så? Hva skjer etter konfirmasjon? Og man bruker det oppfordret til å snakke om det. Og ressurser skal komme til det. Så er det den andre innholdsfortegnelsen. Den viser hva øktene har til hver samling. Hver av bøkene har et sånt side med et skjema. Der vil dere se at økt 5 er borte. Det er ikke fordi den er borte, men det er fordi det er film, og det er ganske fast oppsett. Så derfor så tok vi ikke den med her. Men det står da en del om hva de forskjellige øktene handler om. Så kan man lure på, må jeg følge alt fra A til Å? Nei, by all means, no. Det er hele poenget med denne boka her, er at du ikke skal trenge det. Men du må skjønne systemet. Du bør lese det som er introduksjonen, det er som jeg tror sider 6 og 7, i begge disse her, og samme introduksjonen, hvor jeg prøver å forklare hvordan funker denne boka. Og da kan du skumme gjennom ting for å se og orientere deg hvor det er ting. Det er lurt å gjøre. Og så spørsmål 2, hva er en økt? Hvor lang tid tar den? Det tar for seg et tema, og så tenker man seg dette med noe som heter tredelingsprinsippet. Kanskje noen kjenner til det. Jeg skal si noe kort om det etterpå. Og det er litt opp til deg hvordan den blir. Og hvordan kan jeg finne ut av det jeg skal gjøre? Her er en økt. Det er en av de teoriene. Hvis dere ser her, så ser dere kanskje at det er en strek her. Sånn er alle øktene, foruten kanskje filmøkt. Da, ja, alle øktene er sånn. Her! Oi! Jeg har ikke mobil på meg engang. Jeg er uskyldig. Nei, nå er det fint. Hvis nå skal vi se nærmere på den lille øverste delen. Her, ser dere, kan dere se det? Ja. Hvis du vet at hver gang du slår opp en ny økt, så kan du få en sånn skelettversjon øverst. Da får du vite målene. Så får du vite hva du trenger, og så får du punktet vise hva som vite hva som skal skje, men man skjønner kanskje ikke alt. Men det som er fint da, det ser du kanskje, åja, her står det punkt 3, tro vitenskap.
Og da kan du gå og finne punkt 3 som er under den streken, da, ikke sant? Og noen ganger kan man bare hente ut noe. Jeg vil gjøre det, ikke sant? Dette passer inn. Så ser du kanskje at det står at det er nettressurser. Her er det jo en sånn aktiv lenke til bibelselskapet, blant annet, til nettbibelen. Det er mange sånne aktive lenker også. Og så står det at ja, det er en, et oppgave, ikke et spørsmålsak, eller en quiz til et eller annet. Og så kanskje du tenker, jeg kan ikke gjøre det andre, men jeg vil gjerne ha den quizen. Da må du gå på Bli Lys under konfirmantopplegget for UCAT. Der finner man mye av dette andre ressursopplegget da. Og nå har jeg brukt noe mer fort med å bli ferdig. Der jeg får ikke dekket alt her. For meg så er det veldig viktig at dere som, og også meg selv som kateket, jeg har opplevd veldig mye at jeg er veldig alene. Spesielt før jeg begynte på å jobbe på kateketisk senter, og det er ikke kateketisk senter. Det er ikke noen sin skyld, kanskje utenom meg selv. Eller man blir veldig opptatt i livet sitt, når man har familie og barn og bla bla. Og så har jeg tid til å gjøre med katekese i kirken, men jeg har ikke tid til å gjøre så mye utenom menigheten min. Så da har jeg kanskje lite forbindelse med andre kateketer i andre menigheter som driver med det samme. Og jeg ønsket at denne boka så skal ikke bare fortelle deg noe skal du gjøre sånn og sånn, men den skal også gi deg noe. Så vi har bedt Pater Oddvar til kontakt med noen prester. Her ser vi, jeg skal gjerne zoome inn på det, men her er den første samlingen, Pater Paul. Han har skrevet en hilsen til oss kateketer i to av samlingene, to kapitlene. Det er på en måte en slags minipreken refleksjon over det tema som kapitlet handler om. Det er mest til deg, til meg, men til oss da. Men det kan jo hende at du, når du leser det, at du får noen ideer til ting du kan gjøre. Kanskje det er noe der som du tenker, ja, men det burde jeg delt med konfirmantene mine. Så det kan hende at det er noe bra der, som også kan brukes, ikke bare noe du får, men til og med noe du kan undervise av. Det er i hvert fall bra for deg. Jeg synes det er veldig fint med sånne minipreken der, som er til oss. Så er det, til hver samling er det også et bilde av en helgen. Det er ikke knyttet nødvendigvis opp mot noe av det som er i kapitlet, men det er for å inspirere oss litt på at Rådvar har funnet noen flotte helgenbilder som kan, ja, kan inspireres. Kanskje vi bruker bildet i katekesen, kanskje vi bare føler at åh, det var vakkert, nå kommer jeg til å tenke på. Ja. Så det er de første sidene i hvert kapittel er på en måte til oss som kateketer da. Jeg tror jeg kjapt skal bare si litt om tredelingsprinsippet, og så skal vi snart videre. Det vi skal videre med handler om tredelingsprinsippet. Så hvis du håper å sovne nå, så må du våkne. Prinsippet handler om hvordan vi planlegger gjennomføringen av oppleggene våre, slik at vi får variasjon, deltagelse av de katekensene, i denne sammenheng er det kompensene, og at vi får måloppnåelse, at vi prøver å oppnå det vi ønsker å oppnå. Måloppnåelse, hva er nå egentlig det? Det er ikke sikkert det bare er faglig, nå bruker jeg et skoleord igjen, men jeg vil si at måloppnåelse er konfirmantene skal få lyst til å være på konfirmantkatekesen, og samtidig føle at det som gjennom oss er relevant. Det er en viktig måloppnåelse. Men, det er helt greit, vi når ikke alltid de målene, men vi prøver alltid å streve mot disse målene. Men så er det selve, har alle fått øke nå? Jeg tror jeg bare leser det igjennom, og så skal vi bruke nå dette veldig snart et gruppearbeid. Hva skal jeg undervise om, og hvordan skal jeg gjøre? Og nå, når vi nå skal gruppearbeide etter hvert, så er det ikke nødvendigvis den konfirmante lærerlederen jeg snakker om da, nå er det generelt. Man bør ha en liten eller større oversikt over alle temaer man har tenkt å være innom i løpet av året. For en selv kanskje. Kanskje det gjelder ut. Pass på at temaene er relevante, at de passer inn med tanke på hva barna bør lære, og hva de lærer i forhold til hva de andre lærer de andre årene gruppene i kateketen. Bruk gjerne denne her, den lille grå boken, den er begynner å bli litt gammel. Jeg tror at vi snart skal lage en ny, men det er jo på en måte kateketens pensum og kateketens retningslinjer, så den kan være til god hjelp. Og så er jo alle de bøkene som har blitt laget gjennom forlaget og kateketisk senter, de er jo tilpasset disse målene de også. Så er det det med tredelingsprinsippet. Teori og tegning til. Uansett hva man underviser, spesielt for barn og ungdom, er det lurt å tenke variasjon i undervisningsopplegget. Skal man for eksempel ha en teori økt, er det viktig at dette ikke bare blir en type forelesning, der kateketisbarna, ungdommene, er mottakere og bare sitter og lytter, at de ikke gjør det hele tiden. Men at det blir mulighet for en form for aktiv deltagelse.
Og så kommer en liste, og den går jeg ikke rundt med, den går jeg ikke gjennom nå, men det mange forslag til hva man kan gjøre. Ikke bare det samme, man skal bare tenke at man gjør en ting, men man kan gjøre litt forskjellige ting i et undervisningsopplegg. Helt nederst, der hvor det står tredelingsprinsippet, handler om å bevisst og dele opp en undervisningsøkt, slik at det blir variasjon. Det er svært vanlig å tenke innledning, hoveddel, avslutning. Innledningen kan være noe sånn som en brainstorming, og nå selvfølgelig tenker jeg litt konfirmanter, men du kan bruke det til barna. En quiz, refleksjonsspørsmål, en jettekonkurranse, eller det kan være du presenterer kort noe med tema, eller en oppgave som dere skal jobbe med, som dere skal jobbe, vi skal jobbe videre med. Hoveddelen, det kan være en forelesning, men bare fast på at det ikke blir hele økta, sånn som jeg har på nå for eksempel. Det ikke bra. Det kan være at hoveddelen er en oppgave, byggepapirbro, det en grunn til den broa da, så spør meg hvis noen lurer på det. Det ligger i samling 3, der ligger papirbro, hvis noen lurer på det, i konfirmantopplegget. Kanskje en film, en episode av et eller annet, kanskje vi skal tegne og klippe lime, eller noen plakater av et eller annet der. Så hoveddelen er det som tar mest tid i økta di. Avslutning, bønn, oppsummering, meningsutveksling, eller at man deler noe man har laget, et spørsmål å tenke på neste gang, med. Ja. Da skal jeg bare avslutte min presentasjon. Jeg er nesten ferdig, om 5 sekunder nesten. Og så kan Camilla si noe om gruppa der. Ja. Ikke glem, hvis du leser den lærerledningen da, så står det stadigvæk, jeg fikk lov av Peter i forlaget, og beholder mine smiley face. Hvis du er for en post av meg en gang, jeg tror jeg klarer å vette av mine kolleger, jeg sender stadig emojis da. Jeg synes det er så morsomt. Men ikke glem småpremier. Så hvis du ser et smiley face, så kanskje det er fordi jeg har satt den ved siden av. Husk Simon til premien. Jeg har merket det, selv for de større barna og ungdommene, så har det så mye å si. Først har du Kahoot, eller quiz, eller et eller annet de har gjort. Og så får vinnerne to Simon, og så får, men de må jo få trøstepremier, akkurat som de små barna som på en måte Sigurd snakket om, hvis ikke de som tappte opp det, eller de som bare deltok, ikke får noe, det ikke så bra. Den ene Simon, altså, det gjør så mye, det gjør så mye, og det gjør, fører til god trivsel, og da lærer man bedre. Og da håper jeg at vi kanskje kan ha en visjon, da, at katekesen, for konfirmanter i denne sammenheng, skal være noe som åpner opp en verden med utrolig mange muligheter, men ikke stress med å tenke at nå må jeg få til alt dette her. Fokusere på én ting, tenk hva er du god på, og så vet jeg, og det gjør jeg stadigvæk, jeg ringer stadig nå, og kan dere komme og hjelpe meg. Jeg skal ha en konfirmanthelg. Eller pater Andreas kan komme. Kanskje du har folk fra andre menigheter som kan hjelpe til, så der hvor du kommer til kort, bruk noen andre. Kanskje vi på Katekisk Senter kan komme og hjelpe dere å ha en økt medtatt. Så, ja, jeg tror jeg snakket nok. Takk for meg.